Filmer du? Filmer du? Kom, kom! Ja, ja. Kom, kom! Ja, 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 ja. I alle dager. Opp! Bort da, bort da! Kom igjen! Ja. Prøver så godt jeg kan, da. Det ikke akkurat sånne steder jeg vant til å gå, da. Hva kalte du? Hva det du kalte? Hva kalte du det? Ja, men hva kalte du det dyret? Å, ja. Ja, ja. Ja da, vi sier det. Herregud. Ja da. Jøss i navn. I alle dager. Dette noe av det snodigste jeg har sett. Dette her jo noe av det rareste jeg har sett. Herregud. Dette kornsirkel. Jeg har lest masse om det. Sjekk, jeg får skikkelig ås ut. Herregud. Oh. Ja. Det her kongsirkel. Det her første gang i Norge, Benny. Det her første gang i Norge. Her. Ja, jeg skjønner. Vet du, vi må ringe NASA, DG, fucking Atman. Det her helt sjukt. Ja. Det har aldri vært noe. Så de har vært i England, USA, Frankrike, overalt. Aldri før i Norge. Herregud. Jøss, hva dette her da? Det ligner på sånn hårverv. Du står, ja. Der er sent. Stå der og så filmer du rundt. Få med alt. Få med alt. Det her er stort. Det her er historisk. Ja, det her er fucking NASA-skip også. Kanskje det er det. Vi må ringe forskere. Jeg har lest masse om det her. Det her er UFO som har landet her. Ja, men altså. Og så har den beina. Et bein der. Et der. Og så et der. Altså i Porsgrunn? Ja. Det har vært UFO her, mann. I natt. Ja, ja. Du ser det helt fast. Ser du hvordan gresset ligger? Helt symmetrisk. Alt er bare helt. Det her kan ikke noen ha laget. Gå ikke av. Det er ikke mulig. Se, alt gresset går samme vei her. Kom hit, fort deg, fort deg. Kom, kom. Fort deg. Herregud. Ja. Det her er helt sjukt. Jeg skjønner. Vi kommer til å bli kjendiser. Vet du, vi kommer til å bli så berømte du ikke tror deg. Det her er bare helt sjukt. Herregud. Kom, kom. Ser du alt gresset ligger samme veien her? Ja. Herregud. Herregud. Det jeg ser da, det er i hvert fall at det her er mindre sirkel enn den andre. Ja, den her, vet du, jeg tror det her er beina. Det ser ut som det har vært tre landingsben her. Ja. Ja, altså, morskipet. Morskipet her har lugget her, og UFO-en lugget. Herregud. Vi må ringe Thea, Varden, PD, VG, NRK, Østafjell, Sudan, alt! Det her har vært UFO her, i natt! Ja. I natt har det vært UFO her! Det er bare helt sjukt! Men at vi skulle gå på det her, vi går tur! Herregud! Herregud! Vet du, det her er helt unikt! Det her er Norges historie! Nå skriver vi Norges historie! Nå! Her og nå! Ja, hvis dette her er noe som fenger, så... Vet du, vi må ringe forskere. Ja. Vi må komme hit og bestående de. Vet du, de finner økt radioaktiv stråling og alt mulig rart. Det er sikkert masse kjemikalier i grunnen her. Som kommer fra Sirius eller et eller annet. Gudene må vite hva for noe. Jeg har lest masse om det her. Ja, det var i hvert fall en vanvittig pen figur det der. Herregud. Så får du med hvor det er. Ja, ja. Vi er mellom, på jordene mellom Kalnesskolen og vanntårnet i Porsgrunn. Ja, der har du vanntårnet, og så har du de bondegårdene, og så... De høyballene der, bak der, enkelt, selv som ikke går på gresset. Enkelt forklart, vi er mellom Kalnesskolen og vanntårnet på grusveien. Herregud. Vi må ringe media. Ja, ja. Vi må ringe media med en gang. Ja. Det her kan ikke vente. Det her er unikt. Vet du det at
Vi kommer til å bli kjendiser. Jeg sverger. Vi kommer til å bli kjendiser. Yeah, right. Det her bare helt sjukt. Er du sikker på at ikke vi ikke skal ringe Jens også, eller? Få med den ververen. Har du fått med ververen? Ja, da jeg har fått med ververen. Ta ordentlig nærbilde her. Ta ordentlig. For det her sentrum. Det her har sikkert motoren vært eller noe sånt. Har den, vet du, hvis vi tar prøver her, de finner masse becquerel, altså masse radioaktig, og det du aner ikke, det her stort. Det her det største som har skjedd i Porsgrunn på siden krigen. Ja. Herregud, mann. Jeg vet ikke hva jeg skal si en gang. Herregud.